Det sitter noen nederst ved det norske bordet, som aldri har levd fett av minstepensjonen, uføretrygda, arbeidsavklaringspengene eller sosialhjelpa si. De vet hvor langt opp det er til andre enden av det bordet. Men det har for mange av dem inntil nylig gått på et vis. Nå går det ikke lenger. Og snart er det jul, og mange hjerter i Norges land gleder seg ikke. For det er da det blir så ekstra tydelig at de få tusenlappene bare ikke strekker til. Arbeids- og inkluderingsminister Marte Mjøs Persen er invitert hit for å forklare hvorfor minsteytelsene til de som har minst ikke øker i takt med prisene. Hun vil ikke komme av hensyn til de pågående forhandlingene om statsbudsjettet. Er det sånn at de sitter på Stortinget i beinharde forhandlinger akkurat nå om hvor stor julesjekken til de som har minst skal bli? Det gjør de ikke. Heller ingen fra Arbeiderpartiet eller Senterpartiet på hverken Stortinget eller i regjering vil komme for å forklare hvorfor nå, akkurat når permitteringsvarslene begynner å tikke inn og renta stiger og usikkerheten øker, hvorfor akkurat nå det er riktig å foreslå kutt i dagpengene. Også de viser til hensynet til de pågående forhandlingene om statsbudsjettet. Så i realiteten sier de at det skal ikke være politisk debatt i Norge fra 6. oktober cirka når statsbudsjettet legges fram til begynnelsen av desember når forhandlingene må være over. Hva gjør da SV her i debatten i kveld når det er SV som er regjeringspartner, forhandlingspartner? Så derfor blir dette i kveld litt skjevt. Det blir også skjevt fordi Høyre, som er enig med regjeringen i disse spørsmålene, vil heller ikke stille, så lenge Arbeiderpartiet og Senterpartiet ikke stiller. Men verden og den norske virkeligheten er skjev. Norge er skjevfordelt. Velkommen Renate Søderlund, Katrine Dahl Bjerke, Amalie Engen og Elisabeth Thorsen. Renate Søderlund, du er en 46 år gammel mamma. Det er jeg. Du var ute for en stygg bilulykke for 20 år siden, har prøvd deg i jobb, har prøvd deg med utdanning, har ikke klart å gjennomføre det. Hvordan er situasjonen din i dag? Den er fastlåst. Jeg har gått på AAP, altså arbeidsavklaringspenger, nå i 6 år. Og jeg vet ikke helt hvor veien videre går. Jeg får ikke noen tilbakemeldinger fra NAV. Og jeg lever i fattigdom med vesla mi. Men jeg gjør det jeg kan for at ikke hun skal merke noe til det. Og du lever på i underkant av 20 000 kroner. Du har ikke råd til en sånn ting som innboforsikring. Hvordan klarer du det? Det vet jeg ikke helt. Men jeg har heldigvis voksne barn som stiller opp og hjelper mammaen sin. Og så har jeg har foreldre som også hjelper datteren sin. De er i midten av 70-årene. Jeg synes ikke det tar seg ut at de skal... Du er 46 år og får hjelp av foreldrene. Ja, det er riktig. Vi skal ta en titt fordi på ditt, noen grove tall fra ditt... Eller jeg skal gjengi noen grove tall fra ditt budsjett. Du har altså en inntekt som altså er AAP, barnebidrag, bostøtte, minstebidrag på 19 574 kroner. Det stemmer. Så har du boligutgifter på 10 000? Cirka, ja. Så spiser og drikker du og datteren din for rundt 6 000? Ja. Transport koster 1300. Hvor bor du igjen? Vi bor i Drammen. Så jeg har jo ikke råd til å ha bil lenger, så nå er det buss som gjelder. Datteren min er kronisk syk, så vi er på ukentlige sykehusbesøk og tar blodprøver. Så det er ikke en utgift som jeg kan la være å ha, for jeg er ikke i stand til å gå hele den veien til sykehuset. Og så har du øvrige utgifter, og det er jo så mangt, som vi vet, på 4500. I alt her, i ditt regnestykke, så går du i minus 2226 kroner. Det gjør jeg. Det gjør jeg. Hva gjør det med deg? Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal svare på det spørsmålet, Fredrik, uten å knekke sammen. Jeg klarer meg. Mandager så er datteren min på et etterskoletidsprogram med Kirkens Bymisjon.
Så da er ikke hun hjemme før klokken er 7 på kvelden. Så da, det er den dagen jeg kaller at jeg laver opp batteriene mine. Men det er den dagen jeg sitter i sofaen under pledd uten varme på, og så spiser jeg kanskje 2 brødskiver i løpet av dagen. For da sparer jeg faktisk ganske mye penger på både strøm og mat. Det er tøft det her, Renate. Det er det. Katrine Dahl Bjerke, du er 44 år. Og mor, du også, bor i Oslo. Ja. Du jobbet i dagligvarebutikk i 5 år, pleiet din syke mor heltid i 2 år. Frem til hun døde, ja. Til hun døde. Og jeg skjønner, jeg har forstått det sånn at nå har du omlag 10 000 å rutte med når, i uka når, når det meste er betalt. Eller pluss, du har, vi tar, vet du hva, vi tar budsjettet ditt også, bare før som sist, for jeg synes det er litt viktig at vi egentlig får tallene på bordet her. Ja. Du har altså en inntekt på drøyt 13 000, Katrine. Mm. Det er inkludert barnetrygd. Det er inkludert barnebidrag, eller barnetrygd. Mm. Så har du boligutgifter på 10 000, cirka. Mm. Mat og drikke, 1500. Mm. Det er ikke så veldig mye. Nei. Transport 1000 kroner, diverse 400, og da sitter du altså igjen med 154 kroner, Katrine. Mm. Hvordan påvirker det livet ditt? Nei, altså, jeg lever jo etter det jeg har, sånn sett, når alle regninger og sånt er betalt, men det går utover, jeg har merket nå det siste året, så er det gått utover psyken min. Så, ja, det påvirker hverdagen. Jeg skjønner at du må takke, når man er i en sånn situasjon, så man må takke nei til bursdager. Ja. Kulturtilbud, man holder seg unna familie på grunn av skam, for at man ikke har, at ikke pengene steker til. Du kjøper en 6-pakke med medisterkaker? Ja, det holder i 3 dager. Og nå når alt blir dyrere, hvordan har du konkret merket det? Nå er jeg litt skadet fra jobb, altså tidligere jobb, i forhold til å jobbe i dagligvarebutikken, så jeg følger litt mer på priser og sånne type ting. Men samtidig så prøver jeg også å spise også næringsrikt, fordi at man ser også i butikken at det som er på tilbud er crap-mat, rett og slett. Og det er det vi som står her i dag, som det er det egentlig vi har råd til. Og det er det egentlig staten ber oss om å kjøpe, crap-mat. Rett og slett. Hva har du gjort for å fortjene en sånn tilværelse? Nei, jeg tok vare på moren min i 2 år, og det skadet meg. For da hamnet du på en minsteytelse? Ja. Fordi jeg hadde vært ute av systemet i 2 år. Amalie-gjengen, 24 år. Går på arbeidsavklaringspenger og har, vi skal også se ditt budsjett, du har om lag 14 000 kroner å rutte med i måneden. Du la ut en annonse på Finn, hvor du ber om hjelp til jul. Ja. Hvorfor det? Nei, det er fordi at jeg har ikke pengene til overs for å bruke på juleting da. Eller jeg kan ikke prioritere da. Så skal jeg også være alene i jula. Så jeg har lyst til å gjøre det litt sånn koselig hjemme. Men det har jeg faktisk ikke råd til. Så da så jeg muligheten for å spørre på Finn da. Hva spurte du om? Om hjelp til, hvis noen har noe julepynt og overs. Ja, altså julemat, juletre, egentlig alt. Hva slags respons fikk du? Jeg har ikke fått noen respons enda. Det var sikkert ikke medregnet da du la ut denne annonsen på Finn at du skulle havne i debatten på TV, men og det er vi som har bedt deg om å stille her selvfølgelig. Hvorfor gjør du det? Mest for egentlig alle andre der ute som er i samme situasjon. For jeg vet at det er veldig mange. Og det å liksom tørre å sette et ansikt til det, tror jeg er veldig viktig. Mm. Hva har du gjort for å havne på arbeidsavklaringspenger? Nei, jeg har jo slitt psykisk og litt andre problemer, ja, som er litt ut av min kontroll da. Mm. Du har vært syk? Ja. Vi tar en kostepåse, en titt på ditt budsjett også, Amalie.
16.889 er det du har i inntekt. Mm. Boligutgiftene dine er nok så like de andres. 9.300 kroner. Mm. Mat og drikke 3.300 kroner. Transport en tusenlapp til det. Og diverse drøyt 3.000, og da sitter du igjen med 42 kroner. Det stemmer. Det går vel ikke egentlig? Nei. Og det er jo det at sånn som nå har jeg 40 kroner på kontoen, og det skal jeg leve med i en uke. Og det går jo ikke. Når jeg har brukt opp de pengene, så har jeg jo et Mastercard. Og da blir jeg nødt til å bruke det, så da går jeg konstant i minus. For når jeg får penger neste gang, så må det betales. Så det er liksom en evig ond sirkel. Hvordan ser prioriteringslista di ut når du har den sånn? Altså, det er jo mat. Mm. At jeg har noe mat hjemme. Det er det viktigste. Mm. Og følelsen det gir deg, det å være i den situasjonen? Altså, det er jo et enormt stress. Og det begrenser jo veldig mye. Sånn med sosialt. Det er mye jeg ikke kan være med på. For jeg har ikke penger til det. Og det er mye som kanskje andre er som en, altså det er en selvfølge for andre. Som å gå på kino, gå ut og spise. Ja. Men da må jeg komme med unnskyldninger for hvorfor jeg ikke kan være med. Mm. Elisabeth Thoresen, du er leder av AAP-aksjonen, som vi har skjønt. AAP står for arbeidsavklaringspenger, som egentlig skal være da en bro fra yrkeslivet over til noe annet. Fordi det er en tidsbegrenset stønad. Ja, arbeidsavklaringspenger, det kan du få. Altså det er jo, når du har vært sykemeldt i ett år, da, for de som har vært i arbeid, så kan du få arbeidsavklaringspenger hvis du fortsatt ikke er frisk og har en nedsatt arbeidsevne med minst 50% til et hvert yrke. Og det, du får arbeidsavklaringspenger for å avklares om du skal tilbake til arbeid eller få en uføretrygd på plass. Sånn er det. Sånn er det. Vi skal ikke snakke om sykdom eller diagnoser. Nei. Eller noe som har med uførhet å gjøre i kveld. Vi skal snakke om de summene staten betaler ut til de som havner i disse situasjonene. Og som jeg ramset opp i stedet, gjelder mye, mange flere ytelser enn arbeidsavklaringspenger. Vi snakker om de nivåene, altså pengesummen staten er villig til å bidra med. Hva kan man si om det? Det man kort kan si er at minsteytelsene fra NAV på AAP, uføretrygd, minstepensjon spesielt, er for lave. Men samtidig så er de for høye til at du kan få økonomisk sosialhjelp, nettopp fordi at de veiledende statlige satsene, de er for lave. Sånn at når regnestykket på en måte blir satt opp, så sier NAV det at nei, du kommer over norm, så du får ikke noe fra oss allikevel. Du kan selvfølgelig søke nødhjelp, sånn som mange her sikkert burde ha gjort, men for veldig mange så er det forbundet med så mye usikkerhet i forbindelse med hva de må legge frem av dokumentasjon, hvordan de må brette ut livet sitt for NAV, at det å stille seg i en matkø utenfor en privat organisasjon er mye enklere, for der er det nemlig ingen som spør, altså stiller kritiske spørsmål og lurer på hvorfor du står her, og hvordan du har brukt pengene dine. Du blir stående, Elisabeth Thoresen, og så sier jeg bare hjertelig takk til dere for at dere kom hit. Vet du hva? Jeg ombestemmer meg. Hvis dere vil bli stående litt til å høre, så gjerne for meg. Hvis jeg er greit for dere, da gjør vi det sånn. Da gjør vi det sånn. Vi har vært i kontrakt med Matsentral Norge. Det er de som samler inn mat fra matindustrien og fordeler videre til for eksempel Blå Kors eller Kirkens Bymisjon, som igjen deler ut til de som trenger det. Matsentralen forteller til oss i dag at de kommer til å dele ut mellom 10 og 11 millioner måltider i år. Det er en økning på om lag 35% sammenlignet med i fjor. Matsentralen anslår at behovet er mye større egentlig. Og de tror de kunne delt ut dobbelt så mye mat som i dag. Vi har også snakket med Frelsesarmeen. Og de forteller om en kraftig økning i husstander som oppsøker Frelsesarmeens matutdeling. På Hamar har det vært en økning på 65%, i Tromsø 86%, i Stavanger
Oslo, Farsund og Tvedestrand en 100% økning. Og i Moss og Trondheim en økning på 350%. Altså utifra det Frelsesarmeen omtaler som normalt. Christian Poppe, du forsker ved Forbruksforskningsinstituttet SIFO, og har nylig gjennomført en undersøkelse som dere har kalt dyrtid under oppseiling. Hva, vil du fortelle litt om undersøkelsen først? Ja, altså det vi måler er økonomisk trygghet. Det gjør vi ved hjelp av spørreundersøkelser, og gjennom litt prøving og feiling så har vi altså utviklet en indeks for økonomisk trygghet, som også brukes i flere andre land. Og det vi ser av utvikling fra 2021 til 2022, det er jo en transport nedover av hushold nedover på denne indeksen, slik at vi for første gang i 2022 ser at det er under 50% av husholdene som vi kan regne som helt trygge. Og samtidig har vi sett en dobling av andelen hushold på de to laveste nivåene. Og der ser vi jo igjen veldig mye på det aller laveste nivået, særlig så ser vi alt det som egentlig har blitt sagt her i det programmet til nå. Er det drastisk? Ja, det er jo det, fordi vi har aldri sett et slikt utslag på den indeksen før. Vi begynte i 2017, og selv under koronaen så vi ikke noe i nærheten av dette. Så dette vi kaller dyrtid er jo en mye bredere krise, og det slår mye hardere inn i mange flere grupper enn det som var tilfellet under korona. Hvem er det som sitter nederst ved det norske bordet? Ja, altså for det første så er det jo lavinntekt. Men på alle nivåer av inntekt så er barnefamiliene mer utsatt enn andre. Uføre og familier som har ekstra utgifter på grunn av medisiner eller uførhet, de stiller svakere enn alle andre. Vi har de som ble rammet av koronakrisen, for eksempel, som ikke rakk å komme seg før den nye krisen kom. De stiller svakere. Og sikkert en rekke andre som jeg ikke kan ta nå, eller ikke husker så godt nå, men det er flere grupper her da, som stiller svagt i forhold til det som skjer. Og nå har ikke dere fått med dere de tre siste renteøkningene engang? Nei, vi har ikke det. Den siste undersøkelsen var jo i august, og siden da så har jo renta gått opp med 1,25%. Og det er klart at vi ser jo at allerede i august så var det en større andel av huseiere med boliglån som var bekymret over hva som skulle skje de neste tre månedene. Ja, vi ser her et utvalg statistikker, altså 12% har ingen sparepenger, stadig flere går tomme, 14% låner for å få endene til å møtes, 16% sparer strøm for eksempel. 16% av boligeiere med boliglån er bekymret for renteoppgangen. Hva betyr dette her for noe? Nei, altså for å ta det siste her, så betyr det jo også, ikke sant, at prisen i leiemarkedet går opp. Og det rammer jo selvfølgelig også hushold da, som ikke har boliglån, og som kanskje normalt også har lavere inntekter. Så dette slår jo inn dobbelt. Jeg synes jo også at det skal pekes på dette med at 8% viser tegn til matfattigdom. Ja. Det er jo som det ble sagt. Hva er det igjen, matfattigdom? Ja, det er dels det at folk står over måltidet for barna sine, eller for å få råd til strøm, eller hva det nå skal være. De er nødt til det, å spare inn på mat. Eller de går på matstasjon, eller de henvender seg til NAV. Og da er det sånn som det ble sagt her, at det er flere som går på matstasjon enn som går til NAV. Og det er i grunnen ganske overraskende for meg at vi kan klare å registrere dette i en slik survey som dette, som jo er relativt generelt. At tallene er såpass store? At tallene er såpass store at vi kommer inn og får signifikante forskjeller, som det heter. Christian Poppe, hjertelig takk. Takk for meg. Matfattigdom, det er faktisk det du er utsatt for. Ja, det er bare sånn det er. Altså når vesla mi er på skolen i løpet av dagen, så det er mange dager hvor jeg ikke spiser. Jeg spiser middag sammen med vesla mi når hun har kommet hjem fra skolen. Det er en måte for meg å spare penger på, og som Katrine her sa, altså det myndighetene vil at vi skal kjøpe, det er crap food, og det er ikke jeg interessert i. Derfor så, ja, jeg har ganske høye matutgifter. Men det er sunn mat. Jeg lager mat fra bånden for at jeg vil at barnet min skal leve godt, selv om hun lever i fattigdom. Politikerne er ikke her. De fleste, i hvert fall. Eller de som sitter ved makta. Hva synes du om det?
Det er egentlig skandale, er vel ordet jeg kan bruke, tenker jeg. Jeg synes det er utrolig skuffende at de som sitter med den reelle makten ikke gidder å komme og møte oss grasrotfolk som lever i disse forholdene som de har skapt. Så det viser egentlig bare hva de prioriterer da. De velger å prioritere bort litt det her. For dette er mulig å gjøre noe med. Dette er ikke utenfor noens kontroll. Nei, nei. Dette kan gjøres noe med. Man kan øke ytelsene fra NAV, og man kan sette dem opp på et ordentlig nivå, sånn at alle som mottar ytelse fra NAV kan leve et verdig liv, og ha mat å sette på bordet, og ha nok penger til løpende utgifter. Og det er altså så hjerteskjærende å høre på de historier som kommer fram her, at ord blir bare fattige. Det er ikke sånn vi skal ha det i Norge. En varm takk til dere. Tusen takk for at dere kom. Takk for at dere fikk komme. Hva offrer du nå, som du tok deg råd til for et år siden? Du må gjerne dele dine erfaringer på nrk.no/Fredrik Solvang. For husk, debatten blir ikke til i et vakuum. Vi blir til i et samspill mellom dere, seere, og oss, så jeg setter veldig pris på tilbakemeldingene deres. Her har vi fått inn SV-nestleder Kirsti Bergstø, stortingsrepresentant for Rødt Mimir Kristjansson, stortingsrepresentant for KrF Kjell Ingolf Ropstad, karriererådgiver Vigdis Lamberg og NITO-advokat Andreas Moen. Skal vi ta en rask reaksjon på det vi har vært vitne til her? Starte med deg, kanskje? Altså, både som folkevalgt og som mamma, så er det jo sterkt å høre. Og situasjonen for veldig mange blir stadig mer krevende. Det er dyrtid som virkelig krever mer økonomisk omfordeling for at folk skal ha en grunnleggende trygghet i liv og hverdag nå. Og det å få virkeligheten beskrevet akkurat sånn som den er kjempeviktig. For her er det mange som går med skyld og med skam, som vi er nødt til å ta bort fra den enkelte skuldre og løfte opp som fellesskap. Hva kan dere politikere gjøre for å lette den byrden vi nettopp har fått beskrevet? Det er å øke minstesatsene i velferdsstaten. De minstesatsene går det ikke an å leve av. De er langt under det som er fattigdomsgrensen. Og disse menneskene, de forteller jo at de skammer seg, men de som burde skamme seg, det er jo de menneskene som sitter på Stortinget og tillater at dette her skjer i et land som altså er så rikt, som har så sykt mye penger, at denne type fattigdom, denne typen problemer, de burde vært helt unødvendige. Og det er egentlig grunnen, det aller mest uforståelige med det vi har hørt her i dag. De problemene her hadde vi ikke trengt å hatt hvis vi bare hadde tatt grep og ordnet opp i det. Hvorfor har vi sånne problemer også? Jeg tror det er mange ting som spiller inn. Og det jeg sitter og tenker mest på er jo å forklare meg ikke å stoppe eller hjelpe på et mye tidligere stadium. Når man snakker om lavinntekt i Norge, så er det jo veldig ofte at den havner utenfor jobb. Den store forskjellen i Norge er jo om man er klart å få en jobb. Så det å gi lavterskel, psykisk helsehjelp, det å komme med tiltak for å komme i jobb så tidlig som mulig, hindre at den dropper ut av skolen, alt det. Men det som er jo, blir på en måte sjokkert over disse tider nå, det er jo at selv om du har en vanlig jobb, så er ikke det nok en gang. Og derfor så mener jeg at hovedoppgaven for meg som sitter på Stortinget nå, og ikke minst de som sitter og forhandler om statsbudsjettet akkurat nå, det er jo å komme med løsninger nettopp inn i denne tida, fordi priserne steger så enormt mye for helt vanlige folk. Du har kanskje fått med deg at regjeringen vil kutte i antallet som kan få dagpenger, og hvor mye de kan få i dagpenger. Det du muligens ikke har fått med deg er følgende, og nå må du spise ørene. Hvis man som uføretrygdet gjør nøyaktig som politikerne vil, nemlig blir gradert ufør og ikke helt ufør, altså at man jobber noe, da kuttes dagpengene krone for krone mot uføretrygden hvis man blir arbeidsledig. Sant? Politikerne vil for alt i verden ikke at det skal lønne seg å være ufør. Så derfor har de lagd regler som tar fra de som både er uføre og samtidig mister jobben, dagpengene. Og du har stilt et spørsmål i Stortinget om dette, Bergstø, til statsråden, Mjøs Persen, som ikke er her, og spurte hvordan kan dette ha seg. Hva svarte hun da i korte trekk? Hun svarte at det er sånn fordi de ønsker at det skal være sånn.
Fordi det er jo det som er tilfellet. Alle sånne regler kommer fordi at det er et flertall som har stemt for det, og akkurat denne reglene har jo også regjeringspartiene stemt for, og det er jo en ut av mange såkalte uførefeller, som rett og slett handler om at de som ikke er helt uføre, men klarer å jobbe litt, havner i økonomiske uføre på ulike måter. Og det er jo dypt urimelig når man jobber det man klarer, til tross for at helsa har sviktet. Tone Samuelsen, du er med oss fra Bergen. Du er delvis ufør. Det jeg nettopp beskrev skjedde deg. Du mistet dagpengene fordi du også, altså du er altså uføretrygdet, men du jobbet litt også. Hva skjedde? Ja, for noen år siden så fikk jeg en kronisk sykdom med følgesykdom. Det resulterte i at jeg ble delvis ufør, det vil si at jeg har en restarbeidsevne, så jeg kan jobbe litt. Jeg fikk innvilget gradert uføretrygd på det grunnlaget. Og så har jeg da tatt lærerutdanning i ettertid etter jeg ble syk, fordi at jeg... Læreryrket er et yrke jeg kan fungere i med mine helseutfordringer. Og det er et yrke jeg trives med. Men det har dessverre vist seg at det har vært vanskelig å få fast stilling, og det er jo ikke så uvanlig at vi som har en sykdom eller har redusert arbeidsevne, da, at det er vanskelig for oss å få fotfest i arbeidsmarkedet, for å si det på den måten. Så jeg har måttet nøyd meg med vikariater. Jeg har vært heldig og fått en rekke vikariater, så det er bra at jeg har hatt det. Men det har jo da vært enkelte opphold mellom vikariatene, og da har jeg vært nødt til å søke dagpenger. Og det skjedde blant annet i vår, at jeg mottok denne våren at jeg mottok dagpenger en kort periode, og fikk plutselig et brev fra NAV om at det var kommet en lovendring som var trådt i kraft, som gjorde at jeg mistet retten på dagpenger. Og det reagerte jo jeg kraftig på, fordi jeg har jo betalt selvfølgelig skatt av min lønnsinntekt, og jeg har betalt skatt av uføretrygden min. Men jeg mistet altså dagpengerettighetene mine, fordi at nå skulle man avkorte dagpengene opp mot uføretrygden min. Hvorfor? Ja, det er jo et veldig godt spørsmål. Jeg klagde jo selvfølgelig på dette vedtaket. Jeg kunne ikke forstå at dette kunne være rett. Og fikk dessverre da ikke medhold fra NAV klageinstans. Det ser ut som de alt tyder på at de har hjemmel for dette. Så det er politisk bestemt, og da er det jo gjerne denne arbeidslinjen som har slått igjennom. Den slår ganske hardt ut for mange generelt. Altså det at det skal ikke lønne seg å motta stønader, ikke sant? Man skal selvfølgelig arbeide hvis man kan. Altså jeg tror jeg bare skal hjelpe deg, ja. Litt, Salomonsen. Ja. Det Stortinget her har fryktet er at du hadde en 30% stilling i arbeidslivet, og så var du 70% ufør. Det Stortinget da har fryktet og er redd for, det er at du, hvis du får mer i uføretrygd enn du hadde fått i dagpenger, ja, da hadde du gått hen og bare blitt fullt ufør. Ja, sant. Ja, og det vitner jo om et veldig dårlig menneskesyn, sånn jeg ser det. Jeg synes det er litt skremmende at man skal drive med en sånn forskjellsbehandling av arbeidssøkere. At hvis man blir arbeidsledig som frisk, da, kan du si, så har jo man, beholder jo man disse dagpengerettighetene. Men hvis man da har en gradert arbeidsevne, altså man har en sykdom, så skal man ikke ha de samme rettighetene. Det er, jeg vil bruke så sterkt ord som at det er diskriminering. Av folk som har helseutfordringer. Ja. Tone Salomonsen, tusen takk for at du var med og delte din historie. Og da skal vi gå til noen som forhåpentligvis kan forklare hva politikerne har gjort her. Det er deg, Andreas Moen, du er advokat i NITO, som er Norges ingeniør- og teknologiorganisasjon. Og du har spesialisering innen pensjon, trygderett og arbeidsrett. Hvordan fungerer dette her når du er delvis ufør og du blir arbeidsledig? Ja, altså, først så skal du jo vurderes på uføregraden din og om du har restinntektsevne. Og da, hvis du er arbeidsledig da, så kan du jo søke dagpenger på den restinntektsevnen din. Og la oss si at restinntektsevnen din er 30%.
Da har du et prinsipp i bånd på at du skal ikke ha to ytelser som dekker samme inntektsbortfallet, så du skal ikke ha fulle dagpenger i tillegg til uføretrygd. Det er greit nok. Men så er spørsmålet, hvordan beregner du dagpengene på de 30% stilling da? Og da kunne man tenke seg at det var naturlig at du fikk 30% dagpenger. Men sånn er det ikke. I stedet har du denne regelen som du siterte, Fredrik, at du avkorter i dagpengene krone for krone fra det du har i uføretrygd. Og det høres kanskje greit ut, men problemet er at uføretrygden, den er beregnet med en høyere sats. Uføretrygden er 66%, og dagpenger er 62,4%. Så man får mindre i utgangspunktet i dagpenger enn man får i trygd. Det er riktig, og så kan uføretrygden være bedre fordi du har en lengre periode, 3 av de 5 siste årene, mens dagpenger er jo de 3 siste, eller nå bare siste da. Nettopp. Torsen, har du hørt om dette her? Hva synes du om det? Det føyer seg egentlig bare inn i det vi har sett i forhold til de kutt som har vært overfor uføre. Og jeg kan jo bare nevne nå da, at de som mottar uføretrygd og får barntillegg, de må også da innrapportere familiens inntekt. Og hvis de nå får en stor julebonus, altså ektefellen får en stor julebonus, så forsvinner barntillegget på uføretrygden, samtidig som de kan stå i den situasjonen at de må betale tilbake til NAV, fordi at det da er plutselig inntekten gått opp. Ja, for de bor jo sammen. Ja, og det finnes hever av sånne kutt på kutt og feller hele veien. Hva har lovgiver, og du var en av de som stemte for den regelen vi nettopp har omtalt, som gjør at du ikke får dagpenger hvis du er ufør samtidig? Hva har du ment med? Hvorfor mente du det var riktig? Nei, jeg tror jo argumentasjonen som du er fremført og andre er fremført har vært ganske riktig. En har jo et ønske om at det skal lønne seg å jobbe, og det synes jeg er et utgangspunkt som er bra. Men jeg sjekket jo denne proposisjonen som gikk i Stortinget i 2020, og jeg så jo at det var en enstemmig arbeids- og sosialkomite, og det var ingen kommentarer egentlig fra partiene. Ingen som egentlig sendte inn noe særlig innspill på høring, så jeg tror dette kan jo være litt feil, eller i hvert fall ikke det som har vært ønske fra politikerne. Stortinget kan ha kommet til skade for å vete en endring. Som rammer tusenvis av mennesker uten at dere skjønte det? Nei, men det hender jo at den gjør vedtak som får uheldige utslag. Og derfor så tenker jeg at det vil være naturlig å se på en sånn ting som dette, for å se om det er sånn at det er helt uheldige utslag. Og jeg må jo bare si når jeg hører dette eksempelet, så er det jo åpenbart at her er det noe som ikke stemmer. For jeg støtter prinsippet om at du får høyere uføretrygd, for det betyr en varig ute arbeidsliv, enn det du for eksempel gjør på dagpenger. Men vi vil jo at de skal prøve så godt de kan for å jobbe. Altså, jeg er så lei av å høre politikere som sier det her, det skal lønne seg å jobbe. Altså, for det første, det lønner seg alltid å jobbe. For det andre, vi hadde nettopp 3 mennesker her inne som gikk på AAP og andre stønader. Det er jo ikke sånn at de lever et fett liv. Det er jo ikke sånn at de velger, det er lukrativt å være syk, og det er lukrativt å miste jobben, og det er lukrativt å bli ufør. Folk for alle praktiske formål vil jobbe, og jeg opplever egentlig at de som går på trygd vil jobbe mer enn andre, for de savner det jo. Sånn at den ideen, den mistilliten om at nordmenn egentlig bare en haug med latsabber, som dersom det skulle lønne seg å gå på trygd, så ville alle ha valgt å taske til seg mest mulig, det tror jeg ikke noe på. Da, Vigdis Lamberg, du er daglig leder i Karriereakademiet. Du har vært karriererådgiver i rundt 20 år. Du skrev til meg og sa, nå må dere sette fokus på denne nye omleggingen av dagpengene som regjeringen planlegger, fordi dette vil få uante konsekvenser, skrev du. Ja. Mm. Og det er det forslaget som ligger i statsbudsjettet om at dagpengegrunnlaget skal reduseres fra 3 til 1 år. For det første, jeg er veldig glad for at du sier det du sier i forhold til at det er ikke en gjeng med latsabber. Alle har lyst til å jobbe. Og det høres jo ut noen ganger i debattene som om dagpenger, det er mye penger. Vi har hørt i debatter av blant annet vår finansminister at gjennomsnittsinntekten i Norge skal være 750 000. Jeg skjønner ikke hvor det tallet kommer fra, men la oss ta utgangspunkt i det. Hvis du tjener 750 000, har gjort det de 3 siste årene, ok, da er gjennomsnittet 750. Mister du jobben og får dagpenger, så er det 62% ikke av 750 000, men av 6G er lik 600 000. Altså 372 000. Så først så mister du jobben, og i tillegg
Så selv om du får dagpenger, så får du under halvparten av det du tjente tidligere. Og du har kanskje familie, barn som forventer å gå på fritidssysler. Man har sine vaner, så det blir dobbelt dramatisk. Det er et stramt budsjett, sier regjeringen. Her er det 200 millioner kroner å spare. Ja, samtidig som det koster ca. 430 millioner å oppløse Viken. Hallo, det er samme budsjett, det er statsbudsjettet, det er skattepengene våre. Og jeg må si en ting i forhold til det ene året. Hvis det er ett år som nå da, hvis det går gjennom, det håper jeg det ikke gjør, ett års grunnlag for dagpenger. Ja. Tenk deg gründere. Det oppfordres til at folk skal starte for seg selv. Man skal leve ut drømmen. Tall fra Innovasjon Norge viser at kun 5% av startups lykkes. Som gründer så tar man jo ikke ut penger det første året. Man bruker sine egne sparepenger, familiens sparepenger, får støtte fra folk man kjenner. Og så går drømmen i knas, og så tror man at man får dagpenger. Men man har jo ikke tatt ut penger det året. Så da får man ingen dagpenger? Da får man ingen dagpenger. Kirsti Bergstø, vet du hva, jeg skal bare sitere Tuva Moflag, Arbeiderpartiets stortingsrepresentant, som også er invitert, men som heller ikke ville komme. Hun sier at om dette forslaget vi nå diskuterer, da, altså at man skal endre, stramme inn reglene, sånn at færre får dagpenger, og gjør det vanskeligere å få dagpenger, og de skal også få mindre utbetalt. Til dette forslaget så svarer hun, dette er en utvidelse for en sosial styrking av ordningen. Ja, det er å snu ting fullstendig på haug, for det er det jo ikke. Og hadde det vært en utvidelse, en sosial styrking, så hadde man jo ikke spart 190 millioner på det. Og så har vi jo... Hvorfor det er så få arbeidsledige nå? Nei, men det er jo ikke sånn at fordi det blir født færre unger, så kutter vi i barnetrygd. Og det er jo viktig å huske på at selv om det er et stramt budsjett, det har vi hørt i lang tid at det kom til å være, og at det krever så økonomiske tider, så er forståelse for at ikke regjeringspartiene klarer å foreslå alt de vil. Men har ingen forståelse for at de foreslår ting som er skikkelig dårlige. Og det her er jo et forslag som Høyre-regjeringen har kommet dregende med tidligere, kutt i dagpengeordninga, og som skapte helt enorm motstand, både i fagbevegelse og blant folk. Så KrF var de som stoppet det. Det var rett og slett ikke flertall for det. Og SV brukte veldig mye krefter i fjor under budsjettforhandlingene på å slå tilbake usosiale kutt som Høyre-regjeringen har påført folk. Jeg hadde ikke forventet at vi skulle bruke kapasiteten på Stortinget nå på å slå tilbake usosiale kutt. Du må vel gjøre det du synes er rett. Jo, men hvis de synes det er rett nå, hvorfor var de... Du må gjøre det du synes er rett. Jeg gjør det som er rett, og SV gjør det som er rett for oss. Men det jeg ikke får til å forstå, er hvorfor et forslag som var djupt usosialt ifølge Arbeiderpartiet og Senterpartiet, da Høyre la det frem, nå er en sosial utvidelse. Da kan man jo begynne å tro på om alt er en lek med ord, når man både risikerer tryggheten fra arbeidsfolk og tilliten fra arbeidsfolk. Og her må jeg bare si meg helt enig med Bergstø, for dette kuttet her, det vil i snitt bidra til 27 000 mindre for de som mister dagpengene, eller som beholder dagpengene, men får kutt i stønaden. Men det blir så, altså innsatt Ropstad, på begrunnelsen. Jeg skal være litt mer rettferdig overfor regjeringspartiene som ikke ville være her. Begrunnelsen er at de vrir innsatsen over på de som har størst tilknytning til arbeidslivet. Det er begrunnelsen, sånn at det er en bedre bruk av penger. Og de rammer er jo typisk unge, eller de som har hatt deltidsstilling, eller bare hatt litt tilknytning, eller vært ute og inn. Men jeg vil bare si at jeg heier tilbake på Kirsti Bergstø, for hvis det er noe som er viktig nå, så er det jo at den får gjennomslag for å øke barnetrygden, som er begynt en opptrapping på, 8200. Det må videre. Det samme med bostøtte, der er SV gjort mye bra. Og det samme er jo egentlig med strømstøtten, mener jeg da. Fordi det er jo en av faktorene som virkelig slår ut, og som mange sliter med akkurat nå. Fredrik, akkurat det som er så gale med dette kuttet. Det rammer ikke bare de arbeidsløse, de rammer de arbeidsløse som er aller dårligst stilt, yes. Altså de som er lengst vekke. Så det er med kirurgisk presisjon usosialt. Og det man burde gjøre, som Lamberg også er inne på, det er jo ikke å kutte i dagpenningen din, det er å forbedre den. Det er å sørge for at de som er lavtlønte, for det eksempelet du kom med var et høytlønt eksempel, en lavtlønt, tenk å leve på 62,5% av en lav lønn i utgangspunktet. Og derfor går jo Rødt inn for i sitt alternative budsjett for å øke prosenten du skal få i dagpenger når du tjener mindre enn 3G. Da. Hadia Tajik sa da dette forslaget, nesten tilsvarende, kom fra regjeringen Solberg i 2017, så sa hun at det er de som har minst og står svakest, de vil stå enda svakere med dette forslaget. Når det da kommer fra både høyre og venstre sånne forslag, hva tenker du da? Da tenker jeg det at da har de ikke forstått hvor vi er enn. Og et spørsmål jeg sitter igjen med er, hva i all verden er det folk skal leve av hvis du tar fra dem alle ytelser? Og hvis du ikke hever ytelsene som er i dag,
så vil jo folk rett og slett, de vil jo ikke ha noe å overleve av. Altså matkøene blir bare høyere, vi får større fattigdom, og det er, regjeringen gjør jo ikke det de sier, og motvirker fattigdommen. Hva skal folk leve av? Jeg tror det var det beste punktet vi kunne fått, tror jeg. La det henge i lufta og invitere regjeringspartiene tilbake eller hit til dette studio når som helst, nær sagt. Debatten finnes også på podcast. Du kan se oss når som helst i NRK TV, og vi tilbake på torsdag.